Det er inni et skap. Et skap? Og så er det ikke do. Og så ser du her. Her er liksom en fin stue, men det er en gjennomsiktig dusj midt i stua. Ladeskjerm. Og dusj midt i stua. Dusjestua. Hallo, Dusjeting er så stort, Ram. Og vasken er i stua. Oh my god, det har vi ikke i stua. Ja, vet Åpne opp. Egentlig. For gøy. Ser dere? Beinut. For inn hos deg. Koselig her inne. Ja, det er så koselig å dusje på utstilling. Lurer på om jeg skal prøve det etterpå. Er det min mobil? Her er dusjen. Jeg skal dusje. Og når vi lukker døra, skal vi se rett ut i stua. Egentlig ikke. Det er veldig fint. Jeg tenker på det andre. Det er fint, men hallo. Dusj i stua. Dusj og vask i stua, og do inn i et skap. I stua? Det er ikke noe stue, det er dusj på soverommet. Ja, men dusj på et soverom eller stua, og du skal kalle det. Å, det er teletext. Flatskjerm. Vet ingen har vært på det? Fjernkontrollen ligger nede på bordet. Ja, men du må jo trykke på. Det er sikkert tysk, nei, dansk, nei, polsk. Polsk, det er det. Ja, ser at den henger på. Jeg griner. Jeg får ikke min lo. Vil du ha to sur på deg? Jeg burde ikke, jeg var trøtt. Nå må du sove. Nei, jeg jobber ikke trøtt lenger. Den er gul. Vi skal ikke ta en ekstra her. Og så vimt det der med... Åh, ikke kult der inne. Veggen er rosa oppe. Så veggen. Se der inne er det gult. Det skal ikke være langt godt her. Det er ikke tilfeldig hvis det er dusjestua. Hva er det du ikke ler av? Det skal være vårt snø. Jeg griner her. Jeg tror jeg begynner å grine. Det er skummelt. Jeg har vondt i halsen. Det er så trist. Det er til og med gul og ordentlig.
Og så sier vi god natt til dere. Jeg må bare se om det er rosa bak. Wow! For en stil. Jeg tror det er det, Janne. Nei, det er kvitt. Det er så støvete. Æsj. God natt. God natt. Vil du si en ting? Ha det. Jeg har fri med det. Hvem snakker du med? Snakker med nissen. Snakker med Line Haus. Hvorfor det? Hvorfor det? Fordi vi skal få det til å komme stille. Klokka er bare 11:30. 23:28 og Ja. det skal vi. Forresten, det er ikke lov. Ikke sant? Det er ikke litt rar stemme når sånn. Det er litt morsomt. Det høres litt sånn forkjøla ut. Jeg er ikke forkjølet, jeg er bare litt nervøs. Det er ikke noe gøy, skal jeg love deg. Sånn der. Se nå. Ååå. Og der var han. Den er gul, Janni. Se der. Det er noe blod som danser. Hun hopper sånn nå. Hadde du stress med meg, Janne? Ferdig pokker. Jeg gidder ikke å lukke så gjerne bollen. Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre med det? Dra det bare. Fuck Nico Noldus. Jeg tror ikke jeg filmet i sted. Nei, da må jeg gå rundt igjen. Film den sangen først. Hva er det du driver med? Nei, Nico Noldus. Hva er det tullete å si det? Nei, det kan jeg jo. Hæ? Yay! Yeah! Snakker du i mikrofonen? Ja, da du der. Ta den i dag. Hei, Lille. Hallo. Jeg fikk Nico Noldus. Ja, det er fornøyd da.